Bindinger i molekyl og salt krever energi for å brytes. Dersom vi har grunnstoffer og lar dem reagere og lage molekyl, vil dette frigjøre den samme energien som det ville koste å bryte bindingene. Vi har altså to typer reaksjoner, den som krever energi, og den motsatte reaksjonen, som gir fra seg energi. Forskjellige molekyl har forskjellig bindingsenergi. Altså krever noen bindinger mer energi for å bli brutt enn andre. Planter lagrer energi kjemisk. Denne prosessen blir kalt fotosyntesen, og dette skjer i de grønne delene av planter. Plantene gjør om vann og karbondioksid til glukose og oksygen ved hjelp av energi fra sola. Vi ser nærmere på hva som skjer. Vi starter med noen molekyl. Vatten, og karbondioksid. Vi tilfører energi i form av sollys. Energien bryter og endrer bindingene. Vi siter igjen med andre molekyler. Glukose og oksygen. I disse molekylene har vi nå lagra energi fra sola. Når plantene trenger energi, frigir de den lagra energien. Energi blir frigjort når glukose og oksygen reagerer og lager vann og karbondioksid. Dette kalles cellehandling. Glukose og oksygen reagerer, og vi sitter igjen med vann og karbondioksid. De samme molekylene som vi starta med. Glukose blir lagra til plantene trenger energi. Plantene trenger ikke å lagre oksygen, da det finnes naturlig i lufta. Vi kan teikne dette som en sirkel. Vann og karbondioksid går til glukose og oksygen. Denne prosessen kalles fotosyntese. Her er energien lagra. Når plantene trenger energi frigjør de energi ved å gå tilbake til vann og karbondioksid. Denne prosessen kalles celleanding. Vi tar enda et eksempel. Vi skal vise hvordan vi ved å tilføre energi til vann får lagra energi som hydrogengass. Vi kan ved hjelp av elektrisk energi spelte vann til hydrogengass og oksygengass. Vi ser på hva som skjer på molekyllivå. To vannmolekyler blir tilført energi. De blir omgjort til hydrogengass og oksygengass. Ved forbrenning vil hydrogen og oksygen gå tilbake til vann og frigjøre energi. Denne prosessen kan skje i ei brenselcelle. Som omformer den kjemiske energien til elektrisk energi. Slike brenselceller kan for eksempel være i biler. Vi kan tegne opp en sirkel for å illustrere hva som foregår. Energi blir tilført vann, og vi sitter igjen med hydrogen og oksygen. Når hydrogen og oksygen reagerer, får vi frigitt energi. Og vi sitter igjen med vann. Når vi lagrer energi på denne måten, trenger vi bare å lagre hydrogengassen. Det er fordi lufta inneholder nok oksygengass, og derfor er oksygengass tilgjengelig overalt. Elektrisiteten som blir bruket til å produsere hydrogengass, kan komme fra hva som helst strømkjelde, for eksempel solceller eller vindmøller. Flere bilprodusenter ser i dag på sjansene for å produsere hydrogendrevne biler. Vi har nå sett to eksempel på kjemisk lagring. Planter kan lagre energi som glukosemolekyl. Vi kan lagre energi som hydrogengass, som seinere kan brukes f.eks. i biler.